være folkefest på Ullevål stadion. Det var første NM i damefotball, og mye fin folk var invitert. Men så kom han der i landslagsbasen, Øyvind Johansen, i den gamle landslagsgenseren sin. Jeg var nødt til å si det til deg. Johansen, sa jeg, kan ikke stille offentlig det plagget der. Men som kunne Johansen stille en gang på Ullevål, og sånn kunne gutta han spille og redde og score mål. Ja, den var god nok for publikum den gang, da landslaget av og til vant. Og trøya den ga vi som presang til en ellevill gratulant. Ja, men Johansen, de må ikke vise dem akkurat nå i dag, den trøya. Den trøya har skaffa oss heder, som den gang i 36, da Brustad blei arisk forreder, og Hitler fikk Norges kompleks. Eller den gangen i idrettsparken, ja det var jo så sent som i fjor, da dansken blei jevna med marken, han Iversson, Sund og Thor. Ja, men hør nå her, Johansen. Sitter jo sakkyndige folk på tribunen, jo. Husk at det er damer til stede. At jentene sverma for trøya, det er både visst og sant. Det gjaldt både rypa og røya, ja, vi takla dem inniblant. Men nå fører jentene ballen og varmer opp trøya sjæl. Ja, spreke hopper på stallen. Ja, nei, det blir bare måk og mæl. Er det noe stort bedre med gutta i Finland, da? Ja, vi greide 1-1 uavgjort. Å ja, på straffespark, ja. Og så med to annullerte finske goller. Ja, men du skjønner, det kom av de... Nei, Johansen, nå får du skaffe de krefter mor Norge har. Med tempo og tæl vil det klaffe. Men da må du være snart. Ja, men hvor skal jeg finne talenter før neste alvorlige dyst? Du stiller en rekke med jenter med flagget på begge bryst. Ja!